Hjertelig velkommen til pinsegudstjeneste her på Listeland. Og vi har med oss da Theis Bernt her med team som lovpriser Herren. Amen. Et takk og lov og pris. Vi har feiret vekkelse og pinse på ny her på Listeland. Vi har hatt noen herlige fellesskap og samlinger her. Og vi tror på en ny tid over Norge med en åndsutydelse av den hellige ånd som Jesus har profetert om, og alle andre profeter også. At det skal skje i de siste tider, at jeg skal utøse min ånd over alt kjød. Og det begynte jo på pinsefestens dag med de 120, og nå har det økt at en halv milliard mennesker da, i løpet av disse 2000 årene, så denne profetien bare øker på. Halleluja! Det er en progresjon i alt det Gud gjør, vet du. Amen. Så da lovpriser vi Herren videre. Amen. Takk og lov og pris. Og du må gjerne stå opp og tilbe Herren og hen i deg til Jesus Kristus. Halleluja. For det er pinse, det er jo menighetens fødselsdag. Amen. Det var da Gud også kom med gaver til oss. Tjenestegaver og også åndens gaver. For at vi skulle utføre det oppdraget som Jesus ga oss før han for opp til himmelen og sa: «Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler i det dere døper dem til Faderen, Sønnen og den Hellige Ånds navn, og lærer dem å holde alt jeg har befalt dere.» Amen. Så det oppdraget er enda ikke fullført. Halleluja. Men vi er i ferd med å fullføre det. Halleluja. Så vær så god. Fantastisk lovsang og Herrens nærhet. Amen. Da pinsefestens dag var kommet, så var de alle samlet i en akkord. Halleluja. Så det er herlig. Amen. Og resultatet av pinse, det er jo vekkelse. Takk og lov. På alle plan. Og da ble det også da en økonomisk vekkelse. Halleluja. Vi har med oss en fisker her i dag. Birger, kan ikke du komme frem her? Halleluja, du er her. Ja. Takk og lov. For det at vekkelse og pinse, det dreier seg om at alle bidrar med sitt, vet du. Halleluja, fint å se deg, Birger. Takk. Ja. Så du er en ekte lista, gutt, du? Ja, det er jeg. Ja, det hører vi. Ja, hva driver du med til daglig? Jeg fisker rek nå. Hæ? Jeg tråler rek. Hva? Kan du oversette? Altså, du tråler reker? Ja. Ja, det er det vi sier. Men vi har en spesiell dialekt. Ok. Ja, men jeg tenker på det at halleluja, du i fjor så stilte du hele huset ditt til disposisjon for oss. Helt gratis, med 9 soverom. Så det var jo herlig. Så jeg ringte deg igjen, og så spurte jeg, har du solgt huset ditt? Nei, du hadde ikke det. Du har det fortsatt. Og så ble du jo arbeidsledig, fordi at du jobbet jo for en reder, er det man kaller det her også. Ja, stemmer det. Ja. Og da gikk den konkurs. Ja, det ble i hvert fall avviklet. Ja, ja. Jeg husker at du ringte og ba meg om forbønn for det. Ja, så da ble det avviklet. Ja, men da venter jo Gud det til noe godt, for det er som det står i Romerne 8:28, at alt samvirker til det gode for dem som elsker Gud, dem som etter hans råd er kalt. Amen. Så da fikk du deg din egen båt, du. Så plutselig så ble du rede selv. Ja, det var sånn at det som avviklet da, et annet fartøy som jeg hadde seilt på da, i god stund. Ja. De valgte å legge inn årene. Ja. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre. Det var ikke det jeg hadde mulighet, men jeg valgte da å kjøpe en liten regetroller selv. Ja. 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 Og det, hadde du penger til det? Jeg hadde kanskje noen, men jeg hadde i hvert fall ikke nok. Ja, men du hadde det som er så viktig, de tre bokstavene da. T,
T-R-O. Jeg hadde tro, ja. Og hvis jeg skulle føye til i setning der, så tror jeg at... eller jeg overbevist om at de halv-sju-programmene som jeg har hørt på Visjon Norge, forkynnelsen av Jan opp gjennom flere år og sånn, det har vært med å bidra til det modet og den troen som jeg selv jeg var i mangel på. Ja. Men jeg ba jo om mot til det, for det er jo snakk om 8 millioner. Ja, så det er jo en del penger. Det er en del penger, ja. Og så ringte du meg her sånn, eller vi snakkes, og så sa jeg, og så går det. Ja, da var det dødt hav. Ja, det var litt nedtur, ja. Litt fiksing og litt uheld og litt ditt og datt, ja. Ja, ja. Og det var sant det. Jeg kom ut fra verkstedet i Egersund akkurat når du ringte telefonen. Ja. Og sa just som det var. Ja. Så sa du at nå skal du snu, sa du. Ja. Og du bar en bønn i telefonen. Jeg var på vei fra Egersund og sørøvet Lista. Og det er vel egentlig... Ja, det er bare en sannhet at det snudde da. Ja, ja, det gjorde det. Ja. Takk og lov. Amen, alle er til Jesus for det. Så tenker jeg liksom dette her, at ok, ja, men du er en giver. Du og din kone, dere er jo givere. Amen. Så dere, du har sådd noen ting. Ikke sant? Og halleluja, da kommer det en høst på det. Det tror jeg også, at det er jo sånn at... hvis vi setter jord på jord, altså potet, så får vi potet. Ja. Jeg tror jo på det, og vi har jo kanskje, både meg og Jan er vokst opp i familie, der vi har lært dere å gi det, det vi har hatt å gi. Ja. Rektig det. Og, halleluja. Forkynnelse fra Lund og Sion og deg og visjoner. Så har vi vel blitt for meg sånn. Ja. Amen. Ja. Og da er det jo bare sånn at du sår og du høster. Jeg synes jo det, ja. Ja, så det går bra nå. Ja da, det går bra nå. Ja, så du behøver bare jobbe en par dager i uka, har jeg hørt nå. Så har du fått fisk nok. Ja, altså, her er store penger begge veier. Men akkurat denne uka her var jeg på sjøen et par dager, ja. Kom i land med 70-80 000 i fangst. Ja. Amen. Takk og lov. Halleluja, all ære til Jesus for det. Amen. For det at Guds ord sier jo at det er Herrens velsignelse som gjør rik, og eget strev legger ingenting til. Det er helt sikkert på, ja. Ja, halleluja. Ja, du, den er på den. Amen. Men takk og lov, og så skal vi ha camp-beating her igjen, nå fra den 8. og 24. Da stiller de huset til disposisjon gratis, med senger og alt, liksom, de ordner opp, og vi kommer til færre dekt bord. Ja, men det er ikke noe rart at Herren velsigner det. Amen. Så strekk henne ut nå mot Birger, halleluja, og kona. Amen. Vi bare takker deg, Herre, for Birger, Herre, far i himmelen. Takk, Herre, for det at du velsigner han. Amen. Du har velsignet han, og du skal bare fortsette å velsigne han. Halleluja, så han kan være til velsignelse. Jeg bare priser deg for det. Jesus Kristus, takk at det er din velsignelse som gjør rik, og eget strev legger ingenting til. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Takk skal du ha, Birger. Ja, halleluja. Amen. Det er så viktig. Amen. Rikelig. Det er så viktig akkurat dette her, at vi står på, amen, og skjønner det at når vi er givere, så får vi tilbake. Amen. Og jeg tenkte på det at vi står jo på med ukrainer, ikke sant? Og vi trang en buss, så vi ba til Gud om en buss, og så stilte da en broder opp fra Elnesvågen som heter Tornes. Han har bussets selskap, så han stilte opp da med buss til oss. Halleluja, turistbuss, dere kan bare ha denne bussen, i hvert fall ut året. Amen. Og så har vi da Leif Inge, min høyre hånd, som har busslappen og sånn, så da får vi bussa inn flyktninger da til gjestegården hver eneste søndag.
hvor vi serverer dem evangeliet. Halleluja, nå har en 60 stykker blitt frelst der. Og disse spres utover Norges land, så det blir vekkelse blant de 16 000. Og da sier jeg til Tornesen at ja, når du kommer til himmelen en dag, så kommer det noen og sier «Dras vistja, kaktila, Tornes». Det betyr «God dag, Tornes, hvordan står det til?» Og så sier hun «Spasiba bolshoi». Spasiba bolshoi, Tornes. Spasiba bolshoi, Tornes, sier hun. Og han skjønner ikke, men han får det på direkten. Halleluja. Og så sier jeg, takk at du stilte bussen din til disposisjon, for det gjorde at jeg ble frelst på opp av Visjon Gjestegård. Og han klør seg i huet, ikke sant? Amen. Men det er sånn det virker. Ikke sant? For det at alle bidrar med det de kan. Og jeg tenker på det at vi har et herlig ektepar i menigheten vår, som er minstepensjonister. Men de har da en vilje om å gi og bidra. De holder kaféen vår med kaffe, Hallingskarvet med kaffe. De holder oss med grønnsaker. Jeg aner ikke hvor de får det fra. Men i hvert fall, fordi de har da en vilje av og i. De har et villig hjerte. Amen. Så bidrar de, vet du. Jeg vet ikke hva Gud har liksom kalt deg til å bidra med. Men det er klart at Gud har et eller annet å bidra med. Amen. Kanskje ikke direkte penger. Kanskje du har en buss. Kanskje du har et hus. Kanskje du har det ene eller det andre, men sånn blir da Guds rike finansiert. Og jeg tenker på det som står her da i 3. Johannes brev. Amen. Som er så viktig, for det at vi må begynne å tenke annerledes i Guds menighet i Norge, for det at vi har blitt da avhengig av myndighetene, staten, og de bruker mammon for å binde oss opp, at vi ikke kan preke det, vi kan ikke gjøre det, vi kan ikke gjøre det, for da tar de pengestøtta fra oss, skjønner du? Men, og mammon er urettferdig, myndigheten er urettferdig, ikke sant? Så derfor må vårt motiv for å gjøre det vi gjør, det er visjoner og et kall. Og derfor står det i 3. Johannes brev. Det er bare ett kapittel der. Og så står det i vers 7, så står det, det var for hans skyld at de dro av sted, og de tar ikke imot noen hjelp fra hedningene. Hører du det? Derfor skylder vi oss ta oss av slike, så vi kan bli medarbeidere for sannheten. Hører du? Amen. Det er klart det at hvis jeg ringer til Statoil, eller det eksisterer jo ikke akkurat nå, men jeg ringer til dem og så sier jeg, hei, vi skal ha en hjelpesending ned til Moldova. For der jobber vi med gamlehjem, barnehjem og handicapsenter og så videre. Kan dere være med og bidra? Og da stiller verden opp, skjønner du, når det gjelder det humanistiske biten. Men hvis jeg ringer da til Equinor og så sier, hør her, kan dere være med og bidra nå? Du skjønner, folk går rett til helvete her uten evangeliet. Kan dere være med og finansiere så vi får ut evangeliet? Hva for noe? Helvete! Pang, de slenger på røret med en gang. Amen. Så hvis vi tror det at hedningene, de som ikke er frelst, vil være med og finansiere en kristen TV-kanal, en kristen avis, eller Guds menighet, eller rehabilitering av narkomane og alkoholikere, whatever det er. Ja, men det er fint om de gjør det. Men, hør her, som regel så skjer ikke det når det gjelder evangeliet. Og det må vi se på.
Ikke sant? Altså, det derfor, hva motiverer oss til å drive en TV-kanal? Hva motiverer oss å drive det vi gjør av hjelpearbeid i Moldova og så videre? Jo, det et kall. Det en visjon. Det en befaling. Og derfor tar vi ikke mot noe av hedningene. Ikke sant? Det bare sånn det Jeg mener, hvis du ikke født på ny og frelst selv, så skjønner du ikke det at mennesker på vei til en evig fortapelse. Men vi som frelst, vi har jo fått det åpenbart. Halleluja! Så derfor sier skriften at ja, men vi skyldige av å ta oss av slike som forkynner evangeliet, for å få ut av evangeliet. Halleluja! Amen! Så når vi alle bidrar med det vi har, når du sier Gud, hva kan jeg bidra med? Amen! Hva har du i huset? Amen! Ja, men det helt utrolig hva vi får til når vi står sammen. Amen, og har en klar visjon at, hør her, Norge må bli frelst. Amen. Og da vi ikke tenker på så, ja, men noen kommer til meg, ja, tenk om Olav Thon ville støtte av Visjon Norge. Han kunne jo betalt for hele kalasset. Ja, nei, men Olav Thon, han en kjekk kar. Han skal til himmelen, sa til meg, for jeg intervjuet han og spurte, Thon, skal du til helvete eller til himmelen, sa jeg til henne. Er du på vei til helvete eller til himmelen? Nei, jeg tror jeg på vei til himmelen. Jeg har jo troen min, sa han. Så det greit. Men det klart at Olav Thon støtter ikke noe kristent arbeid. Han har puttet alle pengene sine inn i forskning. Det bra. Og så det en annen ting. Det sånn at Gud vil ha alle skal med. Amen. Vi skal ha enken skjerv med, for at Gud vil velsigne alle. Han vil velsigne den velstående, han vil velsigne middelsklassen, han vil velsigne minstepensjonister og alle. Amen. Så alle skal med. Halleluja. For at hvis det var bare sånn at de rike skulle finansiert alt, eller staten skulle finansiert, ja vel, da var det borte. Og som en misjonær sa, du vet jo at nå får vi støtte fra Norad, ikke sant? Til alle mulige prosjekter. Så nå vi ikke i forkynnelsestjeneste, men nå vi i sosial og humanistisk tjeneste. Du vet, før så var det menighetene som sendte ut misjonærene og betalte for dem. Og ikke bare at de betalte for dem, men da var det bønn også for misjonærene. Skjønner du? Så da når der hvor ikke pengene dine der heller ikke ditt hjerte. Det er bare sånn det skjønner du? Det du betaler for, det føler du for at du har en del i. Halleluja, ikke det herlig? Amen. Så alle skal med, og alle skal få sin lønn i himmelen. Amen, du stilte huset ditt til disposisjon. Du stilte bussen din til disposisjon. Ja, men du var med og bidra på din måte. Og det jo derfor Jesus sier det om enkenskjerv, at hun har gitt mer enn dem alle, for hun ga alt det hun hadde. Halleluja. Amen. Og da tenker jeg sånn at, ok, du vet, jeg opptatt av så nedover til de fattige. Amen. Men jeg også opptatt av så opp til salvelsen. Halleluja. Hvorfor det? Jo, fordi at jeg vil ha del i mer salvelse. Så det du sår inn til, det får du del i. Så det derfor Jesus sier det at den som i Matteus, bare for å ta det, det Kjell Holtorm som skal preke her i dag, men som det står i Matteus det 10. kapittel, at den som tar imot dere, tar imot meg. Og den som tar imot meg, tar imot han som har sendt meg. Og den som tar imot en profet, fordi han en profet, skal få en profets lønn. Halleluja. Og den som tar imot en rettferdig, fordi han rettferdig, skal få en rettferdigmanns lønn. Og den som tar imot en av disse små, som og gir bare et beger kaldt vann, fordi han en disippel, sannelig, sier jeg dere, han skal ikke miste sin lønn. Amen. Så
Gud han snakker om, Jesus snakker om at når du gir, så skal du få en lønn for det. Og da tenker jeg, ok, jeg er veldig opptatt av å så inn i det profetiske. Hvorfor det? Jo, for jeg vil ha en profets lønn. Hva er en profets lønn? Jo, det er en overnaturlig forsørgelse. Halleluja. Du vet, amen, vi trenger mirakler og under i det vi holder på med. Så derfor, jeg trenger hele tiden å få en profets lønn. Jeg er ingen profet, for å si det sånn. Men når jeg sår inn i det profetiske, så kan jeg forvente en overnaturlig forsørgelse. Og det å drive Visjon Norge, jeg mener, det er helt overnaturlig. Hver måned er det overnaturlig. Vi må ha inn 8 millioner kroner. Hver måned vet ikke jeg hvor disse pengene kommer fra. Halleluja. Men det jeg vet, det er det at vi har sådd. Amen. Og så taler Gud til den ene og den andre. Halleluja. Men du ser dette perspektivet her. Halleluja. Amen. Så uansett hvem du er, hvor du er, så er det snakk om at du har nødt til å så spesifikk for å høste spesifikk. Og dersom du ikke har det i tankene dine, i sinnet ditt, ja, men så går du glipp av en god del. Du vet, jeg er så fedd opp med religiøsitet. Og denne religiøse holdningen som sier, å nei, jeg gir ikke for å få, jeg vet du. Ikke sant? Å nei, vi må ha de rette motivene, vi skal jo ikke gi for å få. Ja, men det er jo totalt ubibelsk. For det at Jesus sier, i, så skal det gi seg. Et godt stoppet, rystet, overfylt menneske i deg i fanget. Så hva er motivet for å gi? Det er for å få. Amen, er du gæren? Ja, men jeg ber, sier du, men jeg ber ikke for å få. Hva er det du holder på med da? Amen. Så du må slutte å være religiøs og en sånn falsk ydmykhet. Det har ingenting med situasjonen å gjøre. For det betyr noe om du gir eller ikke gir. Det betyr noen ting om du ber eller ikke ber. Amen. Så vi har nødt til å forandre tankegangen og fornye sinnet i tråd, ikke med gamle religiøse tradisjoner som ikke har sitt grunnlag i skriften. Nå må vi gå til skriftene. Halleluja. Amen. Halleluja. Kan du si, jeg trodde du hadde hoppet på stol nå, jeg. Av begeistring. At du, wow, er det sånn? Men nå har du hørt vitnesbyrd fra Birger her. Takk og lov, han behøvde bare jobbe 2 dager, så hadde han svær fangst. Amen. Takk og lov, hvorfor det? Jo, fordi han er en såmann. Det er sikkert andre også som har et annet vitnesbyrd der. Men nå skal vi ta opp et offer. Halleluja, jeg liker det. Altså, når jeg er i Afrika, det er sjelden, for jeg har ikke noe kalt Afrika. Men jeg ble så begeistret der i Afrika, for det at når de skulle ta opp offer i Afrika, så kom de dansende fram. Da hadde de kurva der, og de danset og sang fram, ikke sant? Halleluja, det var ikke noe stille kollekt. Men, amen, denne begeistringen, skjønner du? Halleluja, om å, amen, om å gi. Så skal vi stå opp nå. Amen. Og så kan du vipse hvis du vil gi. Da, 22-10-10, det er vips. Vips, så er du ute av din konto inn på Visjon Norges konto. Vips, så kommer det tilbake til deg, multiplisert som en velsignelse. Priset, hva er det sånn? Amen. Eller bak der så står vår bror her med kortmaskin. La oss alle stå opp. Amen. Og så må ikke du føle deg presset til å gi. Det er ikke noen press i det hele tatt. Vi presser ikke velsignelse på folk, nei. Vi tvangs ikke sant, velsigne folk, nei. Men vi gir deg en mulighet til å bli salig og velsignet i dag. Amen, så la oss stå opp her. Halleluja, så går du bak der, kortmaskin, eller så ser du resten på TV her. Så Gud velsigne deg. Vær så god.
Theis bønn. Amen. Tusen takk skal dere ha så langt. Vær så god, sitt. Takk for det du ga. Da ønsker vi bare pastor og misjonær og alt mulig mann i Guds rike. Kjell Haltorp, hjertelig velkommen. Ta imot ham. Vær så god, Kjell. Takk skal du ha. Så flott å være her da. Mange fine innslag og den nydelige sang og musikken og Guds nærvær. Så gratulerer med dagen da. Det skjedde for mange år tilbake, det er jo snart 2000 år tilbake, at menigheten ble født i Jerusalem. Og nå sitter vi her i dag og opplever Guds nærvær sammen med de hellige. Og tenk at vi får bo i et fritt land hvor vi kan prise Gud. Og godt å høre deg, Jan, når du begynner å undervise om å gi. Fordi at mannen er budskapet. Altid vil være, lytte predikanten hva det kommer ut av han, så er mannen alltid budskapet. Og det var 14 dager, eller 3 uker siden, så var jeg programleder igjen på Visjon Norge. Og så ringte jeg til Jan fordi at vi skulle ha konferanse, lederkonferanse i Irak. Og Birger og jeg, Rich Nation, som jeg leder for, skulle ha den. Og så er det jo da alltid snakk om penger. Men det jeg spurte om jeg kunne få opp VIPS-nummeret til Rich Nation på Visjon Norge. Nei, det går ikke, sa han. Men hvor mye trenger du? Ja, da bare datt det ut av meg. 100 000. Du skulle jo ha sagt mer, sa Birger. Det skal du få, sa han. Kan du tenke deg, det er Jan og Visjon Norge. Jeg kjenner jo han fra over 40 år tilbake, og følt med og ser hvordan han lever i tro, og blir velsignet. Men det er tider da, hvor man kjenner dette, wow, går det gjennom? Ja. Og den finne undervisningen der også, man gir for å få, for å gi mer. Det er jo der det ligger. Ikke for at vi er blitt så materialistiske, at mange ganger så dreier det seg om meg og meg og meg igjen. Og det lukter, som jeg sier, kjøtt og freskesentralen på lang vei. Men vi gir, fordi at det er en velsignelse. Det er en stor nåde at vi får lov til å så inn tiende, hellige gaver, og så enkelte ganger så kommer han med offer, og da svir det. Ja, da gir du noe du virkelig trenger selv. Ja, det er å offre. Men da kommer Gud igjen, og han blir jo ingen skyldig. Han er jo rik nok, er han ikke det? Jeg har en far, jeg, som er rik nok. Og han er rik nok for alle som påkaller han. Halleluja. Men det at vi får lov til å feire pinse her på Listerland, det er jo en stor nåde, og at dere kommer ned her, og en ære å få lov til å alltid dele evangeliet. Det mest fantastiske jeg får være med på, er nettopp det å forkynne evangeliet. For den ene, for to, eller 10, eller 100, eller tusener. Men Gud elsker den ene. Amen. Så skal du bli betrodd mer i Guds rike, så begynn å be for den ene. Vekkelsen, den begynner når du begynner å få nød til å vinne den ene. Amen. Da kan du jo tenke deg om det vekst opp 100 stykker her i Farsund kommune og helt ned til Lyngdal, det er jo misjonssted der også, og begynner å ha tro for å vinne mennesker. Så vi står innenfor, jeg fikk et ord igjen når jeg kom på bønnesamlingen her, nå er vinteren slutt. Amen. Jeg er så happy, nå er vinteren slutt. Så hvor du igjen kommer, så måker du så mye snø. Og det har vært mye snø her nede å måke vekk. Hvorfor det? Jo, vi trenger å få ternaløsning i hjertene våre, så spirene kan komme opp. Om det er få eller mange på møte, det begeistrer meg egentlig ikke. Men jeg vil se vekst hos menneskene, og det er en overgivelse og en begeistring for Jesus. Ikke bare til å få, men ta ansvar. Når du vokser, så tar du ansvar. Amen. Og da er du på plass der du skal være, for det er for ditt beste. For det er nemlig dette, søk først Guds rike, så får du alt annet i tillegg. Det er jo veldig enkelt å være en kristen da. Søk først han. Så behøver du ikke noen bekymringer i det hele tatt. For
For Guds ord sier, vær ikke bekymret for noe. Det er et fantastisk ord. Går det an det? Ja, det står i Guds ord, men du må trenes opp til det. For bekymringer og frykt, det er forferdelige terrorister. Som melder seg hos oss alle sammen. Det er jo klart det. Det er åndsmakte. Frykt er en ånd. Som er, som jeg sier, den største terroristen vi har, for ikke at du og jeg skal vokse i frimodighet og kjærlighet. For frimodighet, står det, har stor lønn. Og hva er lønn? Det er resultater av bønnesvar, av å vinne mennesker og våge å gjøre noen ting i tro. Amen. Det forløser ting. Israel har tre store høytider. De har flere andre høytider. Men det er påske, pinse, og så er det løvehyttefesten. Og nå er det innhøstning i Israel. Og det vi tror også for Norge og for Europa, Gud vil komme igjen. Han må komme igjen før han kommer. For vi trenger tusenvis av nye menigheter rundt omkring. Og der er det nå da, på jordene, så er det full innhøstning i Israel. Og under løvehyttefesten så er det faktisk den største innhøstningstid. Det var en, bare kom for meg når jeg satt der, en rabbiner ble spurt. Hva er det vanskeligste å holde i loven? Så sier han, det vanskeligste er, for det står i skriften, at på løvehyttefesten skal jeg være glad i 8 dager, og det synes jeg er det vanskeligste, sa han. Og det er bare en høytid også hvor det er 8 dager. Og 8-tallet er jo ofte en ny begynnelse, så sånn er det. Yes, tilbake igjen til skriftene. Og for 41 år tilbake, så talte jeg i Saronsdal om denne teksten her, om gjenreisning. Og jeg talte på kveldsmøtene i Saronsdal i år etter år. Men så kjente jeg at jeg hadde fått et budskap på en formiddag. Men jeg kunne jo ikke gå og si det, så jeg ba til Gud, la Aril få lov til å forstå at den unge mannen hadde fått et budskap til formiddagen. Og så plutselig sier Aril, du kan tale den formiddagen her. Og da talte jeg over den teksten som dere kjenner veldig godt, som er en profetisk hilsen til hele Kristi kropp, hvor enn du er i verden. Jesajas 61, som kommer igjen i Lukas, hvor Jesus snakker, ikke sant? Og der det står i Jesajas 61, der står det, Herrens ånd er over meg. Ja, fordi han har salvet meg til å forkynne. Og da er vi inne på det, hvor jeg får undervist da, det er gjenreisning av embetene, gjenreisning av bønnelivet, gjenreisning av lovsangen, og gjenreisning i evangelisering, og så videre. Men nøkkelen er pinse, det er med salvelse, det er den hellige ånd. For skjønner du det at den hellige ånd, jeg sier igjen og igjen, er livgiveren uten den hellige ånd, så er vi hjelpeløse. Men du og jeg kan gjøre veldig mye. Vi kan holde en menighet en gang uten at den hellige ånd får lov til å være med. For vi bestemmer selv, og vi har vår tradisjon, og det er den store vanskeligheten for oss. Å leve i fornyelse. Gud er ny hver dag. Er dere klar over det? Han er ny hver dag og har noe å si hver enkelt av oss hver dag. Hvis vi vil komme inn i denne stillheten og bønnen til å lytte til ham. Og når det ble sunget om nærvær her, det er ikke noe annet enn som kan tilfredsstille mitt liv enn å få være i Guds nærvær hver dag. Men da går du ut med salvelse også, enten du går på posthuset eller du går på Kiwi eller hvor du er, så er den hellige ånd over deg som du står på en prekestol. For du har inngitt ditt liv til han. For du elsker å være sammen med han. Du elsker å få en klapp av han. Og elsker å si til han, jeg elsker deg, Jesus. Det er jo du som er livet. Uten deg så er det verdiløst. Og nettopp denne tiden. Og derfor prøver djevelen alt han kan for å få deg til å gjøre veldig mange bra ting, men ikke det beste. Det er å få inntrykk så du kan gi uttrykk av den guddommelige personen Jesus. Halleluja. For vi er kalt ikke til å ha bare møte, til å forandre lister, forandre vår nasjon, forandre nabolaget. Det er pinse. Pinse skaper forandring. Det skaper forløsning og herlighet og motstand og fengsel. Ja, det gjør det.
Og det kommer vi til å få oppleve mye mer av. Jeg sitter på et møte i Philadelphia i Kristiansand for en tid tilbake. Jeg har nevnt det før. Og så sier Den hellige ånd til meg. Kjell, det er tre ting du skal forberede deg til. Det kommer til å bli vanskeligere tider. Men du skal forberede deg til vekkelse. Og så skal du forberede deg til Jesu gjenkomst. Amen. Og det er å leve i Guds kjærlighet, Jesu gjenkomst. Halleluja, være forelsket. Er det noen av dere som har vært forelsket noen gang? Er det lenge siden du har sagt til kona di at «Jeg er så glad i deg, du er så søt og så fin, du er den beste jeg har!» Var det stille her? Ok. Men det er at vi kan få lov til å si gode ord til hverandre. Og når man er forelsket og er i kjærlighet, da, som er dypere enn ting, det har nettopp med dette at vi liker å være sammen. Og den største behovet Gud har for deg og meg, er at vi har tid sammen med han. For han vil være sjefen. Ikke at du bare er med i en kristen virksomhet og er i en menighet, men å være sammen med han, så vi kan få lov til å være en symfoni i sammen for oss å gjøre Guds vilje. Så Jesajas 61, det er Herrens ånd er over meg. Han har salvet meg til å forkynne evangeliet. Legg merke til det. Kan stanse litt der. Det første som kommer, det kommer mye undervisning nedover her, men det første som kommer, det er nemlig som skal ligge på våre hjerter og bringe evangeliet ut. Amen. Det er det første. Men ofte så blir det så mange andre ting, så nøden for mennesket skal bli frelst, så er det liksom, nei. Det er det som kommer på sidelinja. Men hver og en, når vi ble født på ny, så ble det innlagt noe i oss. Guds kjærlighet. Du fikk et kall i livet ditt fra Gud. Og det var at du ble ambassadør og et sendebud for han til de ufrelste og har fått forlikelsens tjeneste. Nå snakker jeg ikke om embetene, som er de fem tjenestegavene eller fagfolkene. Apostelen, profeten, hyrden og læreren og evangelisten er fagfolket i Guds rike og for å bygge Guds menighet. Det er embetsgaver. Og de kaller ikke menigheten. Det er Gud som kaller dem. Og så må menigheten ta imot dem. Og profeten og apostelen er vanskelig å ta imot, for de er ofte radikale. Amen. Og ser mer. Profeten er menighetens øyne. Apostelen er skuldre og bryter frem, planter menigheter. Hjertet har hyrden, og når det gjelder læreren, så er han forstanden. Og evangelisten da, han ut, Kari og Knut, tut. Så det er så viktig at vi får lov til å anerkjenne. Altså, det er jo ikke noe konkurranse med oss. Jeg gleder meg, tenk å få lov til å være sammen her. Og det er jo sterkt med deg, Jan, å merke. Du er der, men du går bare mer og mer frimodig og djerv. Halleluja! Og det er fordi jeg har noe med denne nøden over gjennombrudd og vekkelse. Amen! Og da er det en ung mann som meg da, får lov til å glede seg over det. Er ikke det fint? Ja, vi gleder oss sammen. Og dere som er trofaste her, og det som man ser etter Gud, altså vi er trofaste i Guds forsamling og i menighet, og så får vi være med på festdager som dette. Så ærer han deg og lønner deg. Amen. Så blir det lett å leve. Så den forkynner hvor menigheten har så mye snø i hodet sitt, og preke der, det er å kjøre rett inn i granskogen. Amen. Og så prøver du å komme igjen, og så er det samme muligheten. Men der det er åpenhet og godhet, halleluja, kan du bare dele fra det indre Den hellige ånd trives. Som jeg har sagt, vi må leve slik at Den hellige ånd synes det er trivelig å bo i oss. Og da blir det trivelig å være sammen med oss. Og da vil folk like seg på å komme til samværende. Det er så vesentlig. Men det første salvelsen gir, hellige ånd, har salvet meg til å forkynne evangeliet. Amen. Det er så bra. Det er verdens beste budskap. Vi må få tak i det at evangeliet betyr gode nyheter.
i en verden med så mye dårlige nyheter. Og det jo så bra mange ganger når jeg møter mennesker, så sier jeg, jeg har noe godt å si deg. Du sikkert en veldig bra pike eller jente. Her sitter en jente som jeg vittnet for ikke så lenge siden. Jeg tror jeg ba med henne også, for jeg må være sikre på når jeg er litt sånn om det er frelst. Hvor det er, jeg stopper enkelte ganger da, og når jeg ser det er fisk langs veien, ikke sant? Enkelte ganger kan jeg stoppe langs veien og spørre, hvor går veien til Oslo? Jeg vet jo godt det. Men da kan jeg gi dem en veibok, ikke sant? Her kan du få en veibok av meg, og så kan du vitne, og så kan du lede dem til Jesus der og da, for de fleste er åpne. Men du må begynne. Halleluja. Tenk at vi får lov til å gi ut verdens beste budskap. Ja, nok om det da. Ja. Så det neste på trinnet der, hva er det da? Når salvelsen er over oss, og vi forkynner evangeliet, vi blir grepet av det. Om vi har grå hår, eller om vi er unge, men det er denne brannen som skapes i oss ved pinse og ved overgivelse. Det nummer to. Jo da, er det helbredelse for de sønderknuste hjerter. Og det jo klart det, vi har jo venner fra Ukraina her, som har blitt frelst, og det mange her. Tenk på alle de sår. Og når du ser bilder på TV fra Ukraina, så er det jo enkelte ganger at du nesten lukker øynene, at det går an. Noe så forferdelig og demonisk. Tenk på barna, familier, blir helt rykket bort og drept. Noen må bare flykte. Men tenk, evangeliet kommer til de sårede hjerter. Legedom, balsam, godhet. Og jeg taler jo til mennesker i dag, også som er såret. Det er så mye sårede mennesker i Guds menighet. Det har vært splittelser og opprivende ting, harde ord og fordømmelse blant oss kristne. Tilgi oss, Jesus. Og vekkelsen over Listerland kommer med dette et dypere. Tilgi meg, rens hjertet mitt. Takk at du hjelper meg til å være god mot dem som kanskje har gjort vanskeligheter, eller om å be om tilgivelse. Det er en nøkkel. Så utenom evangeliet da, så kommer jo dette. Han kommer til de sønderknuste hjertene. Det gjør han i formiddag. Og vi har en del her i dag, og de kommer mange i kveld også. Og vi som menigheten i Sion, vi får et veldig godt oppdrag nå å være med og ta seg av disse menneskene og finne en vei i dette og hjelpe noen. Så de kan vokse, bli glade og få oppleve at Jesus, han er den som gjenreiser. Halleluja. Og så kommer det neste i dette programmet til Jesus, som har med dette. Det neste her. Rope ut, sier han. Og det liker Jan Hanvold veldig godt. Rope ut, hva da? Frihet for de fangene, Mr. Hanvold. Ja, halleluja. Der er du ekspert. Halleluja. Rope ut, hva da? Fanger, kristne som sitter i fangeleirer og er bundet. Mange kristne, jeg får jo reise såpass mye. Og du møter altså grupperinger og mennesker. Mange av dem har jo ikke hørt evangeliet, men de har gått i en kirke. Ja. Og så kan du komme der og fortelle at evangeliet er jo ikke en religion, men det er å ha et fellesskap med en levende person. Hør her, venner. Kristenliv handler om Jesus. Ja. Og når vi ble frelst, så tok han bolig i oss. Så han lever i meg og ut av meg når jeg slipper ham til. Det gjelder ikke meg og deg og vår menighet, men det gjelder å få løfte han opp så mennesket får komme til troen. Amen. Og da gjelder det å rope. Rope ut. Du finner jo at Jesus ropte enkelte ganger også. Ja, på den siste store dag i høytiden står det. Hva var det for noe? Ja, da vi løp ut i festen. Ja, så sto han frem og så ropte han ut. Den som tørster, komme til meg og drikke. Av hans liv som tror på meg, skal det renne dråper annenhver dag ut av livet ditt. Tre dråper annenhver dag. Nei, strømmer. Amen. Så når vi møter på gatehjørnet her borte i Vansvet, da er det oversvømmelse med en gang. Halleluja.
For det står strømmer av levende vann. Halleluja! That's real power for this hour. Ja, det er det naturlige. Det er Jesus som sier, den som tror på meg, skal det, som skriften har sagt, rinne strømmer av levende vann. Kan vi si det? Strømmer av levende vann. Det renner ut av mitt liv. For jeg tror på deg, Jesus. Og du får ny med meg nå. Amen. Gratulerer på denne pinsedagen. Av de hvis liv tror på meg, skal det rinne strømmer av levende vann. Så derfor er det vi står frem og roper ut. Halleluja. Kom, kom og kjøp av det beste. Ja, det er faktisk helt fritt. Frelse, nåde, tilgivelse og godhet. Ja. Og så står det en annen ting vi skal rope om når du går til teksten der. Og det er, du skal rope ut et nådens år. Og det er jo enkelte ganger når du sitter der i Guds nærhet, eller er på møter, eller er i formiddag også, hva er det som skjer med en? Det som skjer med meg, jeg blir så takknemlig. Over hva da, at jeg får være frelst. Tenk å få lov til å være med. I alle disse årene, så får du oppleve, Gud har vært der. Gud har holdt sin hånd over en. Tenk å få lov til å være med i denne høyprofetiske tiden. Takknemlighet, vet du. Når du begynner å nynne på takken, da er du halvveis oppe bakken, og begynner å si da litt mer halleluja og halleluja, så er du helt på toppen med en gang. That's good! Amen! Yeah. Så det er så bra. Så det er et nådens år. Vi lever i nådens år, venner. Amen. Halleluja. Vi har et nådens evangelium å bringe ut. Halleluja. Og når man da går videre i denne teksten her, så er det veldig interessant, fordi han sier det, at du skal si til de sørgende i Sion, nå kommer han inn på det, at de som er i den situasjonen at de er utbrent, de skal få hodepynt i stedet for aske. Kan du tenke deg? Det er kraftig kost, det. Utbrent, aske, ikke sant? Tenk på hvor mange predikanter, forkynnere. Vi møter motstand og vanskeligheter. Men det er et sted hvor det er en levende kilde som hjelper deg når dagene er vonde, og når dagene er vanskelige, for det er det for oss alle. Og det er bare et sted, og det er i lønnkammeret, hvor du kan få lov til å legge det. Vet du hva han sier til deg og meg da? Kom til meg, alle dere som strever. Og ha tungt å bære, og jeg skal gi dere hvile. Tenk om det var et politisk parti som kom med det. Men du vil jo si det, dere er helt gærne. Dere lover mye, men det der går over streken. Men hør her, mesteren sier det. Kom til meg, alle, kan du tenke deg, som strever tungt å bære. Og det har vi opplevd alle sammen, vi som er her, hvis du har vært i Guds, at vi har både strevet og hatt tungt å bære. Men kom til meg. Så skal jeg gi. Kast sorgen på han. Ja, han har omsorg for deg. Kaste, men du må lære deg til å kaste. Det er enkelte ganger jeg driver den hellige kastekunst er meget viktig. For hvis du ikke lærer deg den hellige kastekunst, så vil du begynne å bære, og så blir du krumbøyd, og så ser du nedover, og så blir du vantro i stedet for en troende. Det er vanskelige tider nå. Ja da, det er det. Det er nesten helt umulig. Det er så tungt på mitt sted, og det går ikke. Hør her. Får du se Jesus og kaste han. Han er større enn problemene. På det stedet du bor skal det bli vekkelse. Er du alene der på ditt hjemsted, så er du nøkkelen med dine bønner. Halleluja! Om du bor innerst i en krok eller hvor du er, Gud velsigne deg. Han hører dine bønner. Og han løfter deg opp i dag, så du får oppleve pinse på ny. Og pinsens kraft. Og det blir vekkelse på hjemstedet ditt. Naboene dine blir frelst nå. Amen. Du har bedt for dem i lang tid. Gud velsigne deg. Halleluja. Amen. Ja. Tenk du at Gud er den som forandrer situasjonen. Tenk på det. Få vekk. Du kommer ut av skuffelsene. Det som du møter når du har vært pastor i mange år.
Det er så mange kristne som er skuffet og nedbøyd, og de har opplevd reelle ting som de har grunn til å være skuffet for menneskelig talt, men ikke åndelig. For når vi skal stå inn for Gud en dag, så kan ikke jeg skylde på noen. Få ut skuffa, tøm den. Amen. La Jesu blod rense deg. Tilgi og gå videre med Gud, så ikke blir sittende fast. Ja. Så hun sier, den menigheten går jeg aldri igjen, eller hva det måtte være. Kom igjen og begynn å si, unnskyld at jeg har hatt en negativ ånd, en gal holdning. Det gjør at det er motvekkelse. Har du en gal holdning fordi tankelivet ditt er helt i en annen sektor? Hør her. Du skal få, hva da? Hva får du? Hodepynt, hva er det for noe? Du får et nytt tankeliv. Guds ord er Guds tanker. Begynner du å meditere på Guds ord, så begynner du å tenke som Gud. Du begynner å tale som Gud, og du begynner å handle som Gud. Og der du er Gud. Amen. Så jeg må bryte ned bekymringer, negativitet, gale holdninger. Jeg husker i denne abortstriden som var i Norge for en god del år tilbake, og jeg ba for statsministeren vår, sånne radikale bønner. Og så kom den hele ånden til meg og sa, hva driver du med? Ja, det vet du vel godt, jeg ber. Og så forstod jeg at jeg måtte omvende meg, for jeg måtte begynne å be at den hellige ånd måtte begynne å røre ved det mennesket. Amen. Og at Guds kjærlighet skulle nå dem. Amen. Halleluja. Så det ble en skikkelig lærepenge. Så de mennesker som har gjort deg vondt, begynner å velsigne dem. For det er ett kall vi har alle. Pinsen gjør oss til nettopp en velsignelse på jorda. Gjør at du velsigner alle de som er mot eller med, så er du en velsignelse. For du lever nær Jesus Kristus. Tenk at du kan få velsigne familien din, naboene dine. Og så har vi jo noe som er skikkelig bra, jenter. Vet du hva det er? Kjærlighetens bakholdsangrep. Vet du hva det er? Forbønn. Det er noen som er litt negative enkelte ganger. Men så går det og sier, vi skal ta dem, vi skal ta dem med Guds kjærlighet. Så begynner du å be for dem. Og så til å begynne med, så kan de virke enda mer negative. Men du bare fortsetter. Og plutselig er du åpne for evangeliet, vet du. Og så blir de frelst. Slå den da. Halleluja. Vi vet hvordan vi skal ta dem. Men det tar tro og tid. Amen. For det er, vi har hørt om det. Det er tre ord. T-R-O. Uten tro, umulig. Med tro, mulig. Alt er mulig for den som tror. Amen. Og det å være under da mennesker som taler troens ord. Derfor er det så viktig å være der forkynnelsen er. Hvor du kan bli oppbygget og ikke nedbrutt. Og hvordan du skal ta deg sammen, men du skal falle sammen i Jesu faen. Så det blir noe nytt på deg. Det blir begeistring. Amen. Du får lyst til å være sammen med Jesus og bli tent i brand. Yes! Rahiba! Oh, oh. Jeg tør ikke å hoppe opp der, men jeg kan ta deg litt i grann. For da går stolen i stykker. Halleluja. Det er antilopen, det. Ja, det er antilopen. Halleluja. Det er fint at vi kan feire pinsevenner. Fordi at Gud har i verden en 500-600 millioner pinsevenner som har opplevd pinse. Kan du tenke det? Så det har spredt seg. Og nå blir det enda flere etter hvert. For de er i forskjellige menigheter. Det er de. Men de brenner. De brenner. Det er brann. Det er brann på Lister. Vi vet at brannmennene kommer ut, men det er brann. Amen. For det brenner i deg. Ja. Vi venter på vekkelse. Neida. La det starte i ditt liv. La det starte. Yes, la det starte. Amen. Bli frimodig ved den hellige ånds kraft. Er dere med? Ja. Rekk opp hånda den som har sovnet. Herrens ånd er over meg, fordi han har salvet meg. Til å forkynne evangeliet. Amen. Herrens ånd er over meg til å trøste de som, og helbrede de som sørger. Og rope ut frihet til fanger. Rope ut et nådens år. Og si til de som sørger i Sion, de skal få hodepynt
istedet for aske, kan du tenke deg. Du begynner å tenke annerledes. Halleluja. Det er enkelte ganger så møter du folk igjen. Så her er det noe nytt. De snakker et annet språk. For sånn, du lever du i Guds rike. Hør her. Evangeliet om riket. Og vi er født inn i et rike. Det må vi bare komme tilbake senere, for der er det et språk. Halleluja. Ja, det er tungetallet. Jo da, det er en del av det. Men det er et troens og kjærlighetens språk i Guds rike. Amen. Så når andre sier nedover, så sier troen oppover. Noen andre sier det går ikke. Gjennom brød, sier troen. Halleluja. Når de andre sier nei, det kan vi gi opp. Da sier troens og kjærligheten sånn. Nå går det fremover, fremover. Amen, amen. Amen. Halleluja. Og vi kan jo stanse der, bare med det verset der. Det er jo så kraftfullt. Og så står det videre. Hva er det som kommer da? Jo, glede i stedet for sorg. Glede i stedet for sorg. Det er et skifte. Pinse gjør det. Evangeliet gjør det med disse menneskene. Gleden. Herrens ånd var jo over Jesus. Han var salvet med gledens olje. Man tror at han gikk rundt sånn. Men å være sammen med Jesus og med disiplene, de fryda seg og gleda seg, og han underviste dem, og de ba for syke. De tok et godt bad og hadde gode måltider og var kamerater. Han var menneskesønnen. Amen. Jesus er så bra. Halleluja. Ja, tenk du at han gir deg glede. Det verste djevelen vet du hva det er? Glade kristne. Glade kristne. Ja, for det er det verden tror, vet du, vi er full av, fordømmer hver og en. Vi er ikke kalt i fordømmelsens tjeneste, men vi er kalt å kommunisere med alle mennesker og fortelle dem Jesus er glad i dem. Halleluja. Og de blir så overrasket. Halleluja. Du kan jo tenke deg, når du leser Apostelgjerningen 8, og Philip, han kom, hvor da? Han kom til Samaria. Og det skjedde veldig mange flotte ting der. Men skarer ble frelst. Skarer ble helbredet. Yes. Og vet du hva det står? Det ble stor glede der i byen. Halleluja. Men det også da som skjedde, der ser vi forskjellen på det med embetene. Philip hadde ikke salvelsen til å bringe dem inn i åndens dåp. De ble døpt, ja. Ble frelst, så tegn og under, men de hadde ikke det. Derfor kom to av gutta opp, Peter og Johannes opp, og så la de hendene på det, så de ble døpt i Nelion og talte i tunger. Er ikke det flott? Så vi trenger hverandre. Vi må se embetsmennene ikke si, ja, men vi tilhører der, og så tilhører dere der. Ja, i himmelen, så hvordan er det der da? Ja, er det avdeling for metodister og pinsevenner og en avdeling for lutheraner og noen for der? Er det det? Nei, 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 nei. Det er, vi er et folk. Amen. Vi er et folk, et frigjort folk, som hører Herrens til. Vi er hans egen sannhetstolk, antent med hellig ild. Ja, det der er lenge siden redaktøren tar opp. Halleluja. Bra, vi har en bra redaktør innenfor her. Halleluja. Priset være Herren. Venner, vi gleder oss i Herren. Jeg husker det var som gjorde at jeg kom til Arendal. Jeg hadde vekkelseserie der. Og i Philadelphia så gjorde de lokale, så vi var i Trefoldighetskirken. Og så hadde jeg med meg hele bibelskolen i Saronsdal. Og vi var der en uke. Og vi måtte fortsette en uke til, for det skjedde mange ting. Men jeg var såpass sliten, og så minnet Gud meg at jeg skulle gi bort en bil igjen. Og jeg hadde sånn kamp. Og når jeg våkna morgenen, så våkna jeg med 3 tonn opp her. Og lurte på all verden jeg skulle komme og skulle preke hver kveld på disse vekkelsesmøtene. Men så fikk jeg en god tanke. Nå kan du spørre Herren om det var Herrens tanke. Før akkurat du våkner, skal du hoppe opp ut av senga, og så skal du begynne å danse og fryde deg. Rahita pararis is a day. Halleluja. Følelsen var minus 15, men troen kom. Amen. Tror du det hjalp? Ja. Ja, det hjelper. Når vi tar oss en sving med Herren.
For skjønner du, det største som skjer i våre liv når du, etter å ha blitt født på ny, at du ikke lar omstendighetene dominere deg og følelsene dine og legemet ditt. Nei, men du lar Guds ord få styrke deg, så du gjør, og Gud gir kraft når du bekjenner og handler på det. Amen. Det forlenger livet ditt. Ja, og det forlenger livet til andre også. Så det er knallstert, altså. Amen. Halleluja, ja. Dere har jo ikke søkt plass på aldershjem enda, så det er jo bra. Så det går greit. Men venner, tenk at vi får lov til å ha et gledens budskap. Og så står det videre. Hva er det som står videre da? Etter gledens olje så står det lovprisningens kledebånd. Søster, lovprisningens kledebånd i stedet for motløshet. Halleluja. Den nye draktmoten, amen, kommer ikke fra de ord. Nei, den kommer fra himmelen. Lovprisningens drakt av kledebånd i stedet for en motløs ånd. Halleluja. Tenk å være så fint dressa hver dag da. Halleluja. Du er så fin. Amen. Jeg må si det til kona, vet du. Ikke bare har hun laget veldig mye god mat til meg da. Så det får jeg høre. Men hun er så fin. Bare se på henne. Halleluja. Hun er så bra. Amen. Fordi vi har kledd oss i lovprisningens kledebånd. Og når andre vil syte og klage, vet du, vi lærte jo på skolen, jeg vil alltid klage og syte, men det gagner, hva står det mer i? Ja, så sånn, ja. Nei, vi vil lovsynge og prise vår Herre. Vi lov han, pris ham, min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger. Amen. Han som tilgir alle mine synder og leger alle mine sykdommer. Fantastisk. Min sjel, lov Herren. Det er så nydelig. Og så kommer det videre da, når det gjelder disse tingene der. Hva er det som kommer? Jo, da er det at disse kalles rettferdighetens terebinter som han har plantet. Og så står det til ære for han. Hvorfor lever du og jeg? Ikke oss i fokus, men han, så vi kan ære han, en god far. Halleluja, faderen min, fader vår. Det var jo revolusjon når Jesus kom og underviste fader vår. For det er ingen i det gamle testamentet som har sagt far. Ingen vågde det. Men der kommer han og sier, å, han er min far, sa Jesus. Men han er deres far også, fader min far. Han som har skapt himmel og jord er min pappa. Jeg er veldig sterk og stolt at jeg har en slik en pappa. Halleluja. Han er muskler, han. Halleluja. Og til å hjelpe, til å styrke, til å føre oss dit han har tenkt. Amen. Så rettferdighet, plantet i rettferdighet, det er så underfullt. Men så kommer det store. Disse da, som har vært motløse, sorgfulle, ingen hadde regnet med dem, men Gud berører dem og salver dem. Skal du høre hva de blir brukt til? Amen. Skal du høre? Det ble et sånn et skifte, en gjenreisning. Hør her. De skal bygge opp igjen ruinene fra tidligere tider. Det er de som ingen regnet med. Gjenreise, står det. Stedene som lå møde i eldste tid. Amen. Sette de nedrevne byene i stand. Stedene som lå ødelagt fra slekt til slekt. Det er den tiden vi går inn i. Amen. Fordi Gud salver deg. Og fordi Gud salver sine forkynnere. Vi trenger apostelen og profeten mer enn noen gang. Hyrden og læreren og evangelisten til å stå sammen for å sette Kristi kropp i funksjon. I aktivitet. Halleluja. Det er pinsens oppgave. Halleluja. Jeg husker, jeg har sagt det før, men jeg nevner det igjen, det kommer bare for meg. Ja, det var spesielt to gutter, som vi kalte det hjemme hos oss, Liv og jeg, som hadde en spesiell plass i hjertet vårt. Vi var glad i mange, og den ene heter Jan, han sitter foran meg her nå, og den andre heter Leif Folstad.
Det var jo en tid ikke vi hadde så mye kommunikasjon, ja, men det bare var der. Ja, det har med hjerter å gjøre. Leif, han hjemme hos Jesus nå. Og narkoman som fikk kongens fortjenstmedalje i gull. Han bodde sammen med meg et halvt år på Lillehammer. Ja. Og da ble det vekkelse. Ja. Sammen med en som heter Ola Strøm. Hva gjorde de? Og hva gjorde vi? Jo, vi ba, marsjerte, hadde også folk opp fra andre steder. Så når du minner, jeg glemte av det der, men når du nevnte det igjen, vet du, så hadde vi bønnesamvær og fastedager, og det kom jo ungdommer, vet du, fra mange forskjellige steder. Og vet du, det var ut mot gata, var det på evangelisene, så kunne du se det på den andre siden. Og da så de, vi vet du, gikk foran og talte i tunger og priste Gud, og snakket om seier, og så gikk de ut på skolene, og Gud begynte å berøre mennesker. Mange. Så var det et onsdagsmøte, skal du høre. Evangeliesalen har lokal i annen etasje. Så det eneste gangen jeg har vært redd i mitt liv, at vi skulle havne rett i første etasje. Det kom så mye ungdommer, de bare stappet på, for Gud hadde begynt å berøre dem, vet du. Og til slutt så måtte vi lukke døra. Så jeg sa, dere må ikke begynne når de skulle begynne å spille og synge. Må ikke røre dere. Men så begynner du sånn, vet du, så begynner golvet og dunke, holdt jeg på å si. Og da hadde vi dette i første etasje, alle sammen. Det var jo alt for mye folk der. Så det må dere ikke gjøre. Men det som skjedde, skal du høre, Leif fortalte meg det etterpå. Han hadde kontakt med politiet, det har han jo hatt før. Men nå på en annen måte så sa politiet, når dere hadde vært her oppe, jeg var pastor da en tid i pinsemenigheten, i hjemmenigheten min på Lillehammer, så hadde kriminaliteten sunket 50%. Amen. Det kan dere klappe for, altså. Hva er evangeliet? For dette er i Norge. Ja. Og det kan komme hjem, jeg bare nevner det. Ja. Og det er noen av disse brødrene, narkomane, hvor det måtte være, som Gud hadde lagt salvolje på. Men nå er vi i den tiden igjen, hvor nøden og ropet er om vekkelse og forløsning. At Gud må røre hjertene våre, så vi kan få lov til å være mobile og vinne mennesker for himmelen. Det er derfor vi lever, og vi rører oss og er til. Halleluja! Så det er sånne muligheter, altså. Så jeg husker det at vi var jo i Skopje, husker jeg. I 1991-1992, og i 1992 berørte vi byen der. Så vi måtte, da, presidenten fikk vi be for, men skarer kom til Jesus. Og etter det, frukten av det, ble det nye menigheter. Amen. Halleluja. Og jeg tror vi skal fortelle denne storyen også. Det var i Zagreb, som nå er hovedstaden i Kroatia. Og der hadde vi en større konferanse i en katolsk kirke, pakka med folk. Og det som da skjedde, det første var at den hellige ånd var jo utgitt over oss. Vi var jo et forkynnerteam der. Og så tok jeg opp presten. Kan ikke du komme opp her, skal jeg få be for deg. Og mens jeg la hendene på han og ba, så ble han døpt i den hellige ånd. Og han talte i tunger, og det var sånn jubel, du kan ikke tenke deg. Ja, men han var jo katolikk. Nei, han var glad i Jesus, han var åpen. Halleluja! Amen! Så det er så viktig. Og så, mens jeg sto og prekte der, så fikk jeg et budskap. Dette var vel i 77-78. Og jeg visste nesten ikke hva jeg sa selv. Albania skal åpne seg. Albania skal bli åpen for evangeliet. Og jeg fikk ikke sagt mer, for de bare jublet opp, vet du. Og jeg måtte si, Albania skal åpne seg, det blir vekkelse der. Og det var i den katolske kirken stod i kok, fordi at de tok imot det profetiske ordet. Og i 81, var det det? 91. Da fikk vi lov til å gå inn der for første gang og se. Så den profetiske ånd og det profetiske ord må få lov til å få plass i oss. Som du nevnte, det er dette som er sagt ved profeten Joel. Amen. Det skjer nå. Og det var sagt flere hundre år i forveien. Amen. Han vil utgyde sin ånd over alt kjød, kan du tenke deg.
Mediter på dette. Dette kapittelet i Jesajas 61 er jeg meget ofte innom. For det at disse som er svake, som er sorgfulle, de har fått på seg ny kledning, en ny tankesett. De har blitt salvet på ny av Gud. De skal gjøre hva da? Bygge opp igjen ruinene. Fra tidligere tider gjenreise stedene som lå øde i den eldste tid. Sette de nedrevne byene i stand, og stedene som lå ødelagt fra slekt til slekt. Tenk at vi får lov til å være med på det. Det er sterkt, Jan. Tenk det, at vi får leve i denne generasjonen. Og det er sterkt også å se nettopp den driven som er i Visjon Norge, som vi heier på, og vi ber for hverandre, og gleder oss over at mennesker blir frelst, og forandrer nasjoner også. For vi er kalt til å forandre nasjoner. Og når vi kom inn til Pogradesh, og jeg kom der første gangen, jeg var det, i byen Pogradesh, var nok jeg den første som talte Guds ord. Vi var på hospitalet der, fikk ut alle legene og sykesøstrene. Når du så hvordan det var der, så hadde du bare tårer, ikke sant? At det går an. Og da fikk de høre evangeliet for første gang, og alle av disse sykepleierne og doktorene ville bli frelst alle sammen. Og gjennom den kontakten da, så begynte det å bli etablert en menighet der. Og i den menigheten hvor det er en helt som tok over etter hvert, Arnold Geiger, så er det bygd et universitet som er et eksempel for oss, eksempel for hele Balkan. Vi har 650 elever der som blir uteksaminert, og så har vi universitet ved siden av. Men det begynte i det lille, og så er det noen som har stått og gått. Og jeg vet jo det at Visjon Norge satser sterkt på denne flotte broren vi har der oppe i, hva heter stedet igjen? Skåder, ja. Kjempefint. Tenk at vi får være med. Amen. Det er jo en del. Pinse gjør livet så interessant. Det gjør det så spennende. Og samtidig er det sine utfordringer, og så er det det at Gud stadig vil ha mer tak på oss. Er det slik? Ja, han vil det. Halleluja. Kan ikke du være litt mer sammen med meg, sier han. Kan ikke vi to ha litt mer sammen? Nå er du veldig busy. Som jeg sa her i går, det ville jo ikke være så bra hvis jeg bare hadde 5 minutter hver 14. dag med Margot. Hun ville jo spørre etter hvert, er du glad i meg? Er du glad i meg? Ja, jeg er veldig glad i deg. Så dere forstår, nøkkelen i alt dette ligger i en kjærlighetsrelasjon. Og til slutt da, det er en dåp i den hellige ånd, er en dåp i kjærlighet. Du går i badekarret med Gud og blir dyppet under av kjærlighet og av godhet. Halleluja! Og du får oppleve, tenk Gud, at jeg har en sånn en far som er full av nåde, godhet og miskunnhet. Og dette roper vi ut fra Listerland i dag. Han er full av nåde, full av godhet, full av velsignelse. Ta imot nåden, ta imot frelsen, ta imot helbredelsen. Vær fri fra anklager, tilgi de som har gjort deg vondt, og vær lekt i den Herre Jesu Kristi navn. Halleluja. Så les Jesajas 61. Herrens ånd er over meg. Han har salvet meg til å forkynne evangeliet. Helbrede de sønderknuste hjerter. Halleluja. Rop ut frihet for fanger. Rop ut et nådens år. Si til de sørgende i Sion at de skal få hodepynt i steden for aske. Gledens olje i steden for sorg. Lovprisningens drakt i steden for en vansmektet ånd. De skal kalles Herrens terebinter, som Herren har plantet, så han blir æret og prist. Vi vil ære og prise han. Tenk at vi får feire denne første pinsedagen med glede, med frihet og med jubelrop. Så vi kan gi Herren et jubelrop nå, kan vi ikke det? 1, 2, 3. Ja! Ja, vi tar det en gang til. 1, 2, 3. Ja! Amen. Over frelsen og over nåden. Amen. Halleluja. Amen. Takk skal dere ha. Halleluja. Programleder. Amen. Amen. Ja, takk skal du ha for budskapet. Det er alltid inspirerende. Takk skal du ha, Kjell, for det du er. Halleluja.
Og det er bare sånn at grunnen til at han er 83 år og still going strong, det er jo fordi han har tjent Herren hele tiden. Amen. Og det er jo det som er så sterkt med Kjell, at han ikke bare preker på en prekestol, men at han lever det livet som han preker. Og der er du et eksempel for oss predikanter, for det som jeg sier at hvis jeg bare skal være på TV og preke, så blir jeg på en måte, altså det nytter ikke, jeg må være ute blant vanlige folk og vitne og snakke med mennesker om Jesus. Det er en nøkkel for oss alle. Og husk det at om du ikke er predikant, så er du i den troendes tjeneste. Halleluja. Da har vi Theis Bernt her med team. Halleluja. Da står vi opp, og så avslutter vi da dette møtet. Så er det møte igjen i kveld klokken 7:30 her på Listeland. Halleluja. Og så må du huske, det er camp meeting her da den 8. fra den 8. til den 24. juli. Da har vi teltmøter her.